Ja. Så er spurningen. Nu varst du i Prag, hva er det du gjørst her? Alla der prætika mitt av gøten i Prag. Bøyn framme for nasjonal minnesværan her bøynt. Tjauar minnesværan, mitt og i gamla Prag. Gjør du det så? Ja, hva heldte du? Hva heldte du? Sjå hva du gjør det til. Og kjente meg minne i høttan, mitt og i Prag. Enn hva jeg kjente meg i København, eller London, eller Glasgow, Edinburgh. Her er farligt å prætka, du vil fenga, du vil tidsen sette fastur her, jeg har sett det ut i YouTube. Men i Prag, ja, politistene tar hukt etter meg, tar ikke for å bo i meg, tar bare å tjekka meg av, så får det vi er. Så det var alltid ordan. Jeg stod her på en framfor minnesverden eller standmynden av Jan Hus, ja. Her var fullt av folk, ja. Altså 800 folk til 1000 folk av torgen her, det er størst torg. Og jeg stedet meg på en her framfor her, og tog seg så her som jeg kunne. Litt bøybel opp, og så tog seg så sånn her. Folk vendte seg til Lorstavo. Jeg sier dem det som er viktig, jeg sier dem, siterer jeg 4 Timotheus 2:5, at det er ein god og ein mittlengang med mittlen god, og men mæveren Jesus Kristus, eller mæveren Kristus Jesus, som gav seg sjálvan fyrir okkon, at løyse gjald, at være vittna i rattar tog. Les ur enske King James, prætka seg fyrir dommen, at det er ikke Maria, Jomfru Maria, det er ikke paven, det er ikke halgemenne, det er ikke Allah, det er ikke Hare Krishna, det er ikke Muhammed, det er ein med han er Jesus Kristus. Han er den øynaste som har bygd brygg mellom god og menn. Du kanst ikke vi tunne fasting, tunne bøn, tunne kneling, eller tunne gau gjerun, eller nekka. Du kanst meditere og ditten datten. Du får stadigvæk fortapt. Du kanst be til Marie, hun hørte slett ikke. Hun var ikke alltid. Og hei, hun hørte, du vet hva hun har sagt? Hun har sagt, halt munn, be til Jesus. Du vet hva hun har sagt? Så det her sier, jeg står her 20 minutter i pratika for som faktisk noen. Onker faktisk står eier. Jeg sier, set ut alle av pavan, og du først i helvete. Set ut alle av kyrkjena, og du først i helvete. Kyrkjena er ikke frelsere. Set ut alle av Marie, be til Marie, hun hører det ikke, du først i helvete. Det er bare 8 navn under himne, djev middelmanna, hver vi vid mover er frelster. Det navnet Jesus Kristus. Johannes 14:6, Jesus sier vi han, veveren sannløgjen løyve, ånden med vår kommer et feiren utan vi mer. Så det gjør det langt den første morgenen vi er her, til jeg vet hva vi er. Men dagen etter så fører vi inn av gongegøttene, og her var atter fullt av folk, og jeg har i ryggsaken vi, jeg har i bøyblene vi, og så var en leis løte her som vi skulle øydes verifere hver som lei kjeipa. Det var hvordan jeg har det vi kjeiping, det tømmes slett ikke vi. Fullt av folk her, og fullt av Hare Krishna folk, som gikk og evangelisere og dølte traktater. Hette er bare til. Jeg har 100 traktater vi, og en av bøybel i ryggsekken. Hare Krishna folk og yogarer skulle ikke slippe dolka folk som jeg var her. Så jeg stedte meg tverfer opp, rattla nær vi tar, vi bøybelen i hakst, og gjeila ut, samme bådskap. Ja, tverferer. Og en 20 minutter, man køyrer så langt som krut det er, så langt som man har krut. Og så langt som man ser at onker lustar. Men folk gonger sånn til høyre. Onker stekka i og det helt forferdelig. Det er ikke så en mann ved en bøybel hakst og
allmänt prædikar Jesus, det sagt du ikke ofta i det. Ja. Men jeg vil si, her nere gjør det mening. Mening hva det gjør i fargen. Føringar så jøkken herdeir vi evangelien. Men allikevel sier det nøy. Flertall sier nøy, flertall skal ikke skjumta. Affæri så til dem så Ola søker stilla meg her at prætika for falskjen her. Jeg vet ikke. Jeg trykker ikke på at nekra er lusta. Og man har vært i luftsvanda. Og i luftsvanda. Man er garanteret, hvis du folk gonger, 3 folk gonger skoit her, man har finnet en flaske i høttet. Det er ikke, det kallar man ikke visdom å gjøre det, eller be om det. Nei. Men her var lite av arabarna nere. Du ser nekv mer arabarer i England og Danmark enn hva du gjør til Tjekkia. Jeg måtte løyda lunge for å sitte øyne arabere. Vars du kvoi? Ja, det vars du vel. Til du vet så, disse samfunnsfølgene her i Norge så jøkken surga av humanisme og alt dette her. Og vi sosialistisk, og djeva folk pengar for ikke å gjøre. Det tog det kommer Norge her. Velferdarskipan er ikke gau her nere, men her fullt av biddaren og gøttene. Fullt av dem. Og jeg råkner tog at arabarene tar til meg slett ikke være her. Her får det ikke for ikke. Her er det nødt til arbeid. Det tog meg det slett ikke. Tar vil jeg ha konen og høyme og 16 bøten og bare køyre rundt i BMW. Det er hva det vil jeg. Ja. Ikke atler, men nekver er sånn her. Ja. Nei, jeg var nødt til å prætika. Det var nødt til. Og da er alle traktatene her ut, alle 100. Jeg har 25 etter, inntil til sørste nattene, så vakna jeg klokken 3, og da kom kraftigere til meg færre ut nå, og da er det sørste 25 ut. Det gjør de så. Det sørste 25 der for under viskere rundt om hotellet her bort. Ja. Jo, ta.